Kunnskapsgrunnlaget, det er selve fundamentet for oppgaven. Og det forteller hvordan en forstår datamaterialet. Og det vil si, det forteller hvordan du forstår datamaterialet, og det forteller hvordan leseren skal forstå datamaterialet. Dette kunnskapsgrunnlaget, det skal inneholde det som er relevant for oppgaven. Det er tre sorter kunnskapsgrunnlag. Det første, det er bakgrunnen. Det andre er teorien, og det tredje er relevant forskning. Dette kan være som ett kapittel med tre delkapittel, eller det kan bygges opp som tre kapittel. Det er viktig å merke seg at det er ikke alle oppgaver som trenger alle disse tre delene, men de aller fleste gjør det. Hvis vi nå tenker oss at du i oppgaven skal studere hvordan dine røde personer samhandler med de tre andre, så er bakgrunnen å rekne som en beskrivelse av hvor dette foregår. Så er teorien en beskrivelse av hvordan du forstår det. Det vil si kanskje hva slags teleskop du bruker når du skal se på det. Og forskning på feltet, det er hva andre har funnet ut når de har studert noe som ligner. Og da er det viktig at dette ikke er beskrivelse av hvordan de har gjort det. Det er altså ikke beskrivelse av teleskopet, men resultatet av det. Når du skriver dette kunnskapsgrunnlaget, så skal alle delene ha en innledning der jeg introduserer hoveddelen, en hoveddel som inneholder det leseren trenger å vite, og en avslutning som beskriver det leseren skal ta med seg. Bakgrunnen, det er en beskrivelse av konteksten. Det er for eksempel rammefaktorer, lovverk, føringer og så videre. Og dette er der rammefaktorene som er relevante for det du studerer. Det er ikke alt mulig. En kan for eksempel tenke seg at organisasjonsbeskrivelse er viktig, med for eksempel tall på tilsette, tall på brukere. Lovverket er relevant. Hva politiske føringer, for eksempel gjennom utredninger, stortingsmeldinger og så videre. Og dette kapitlet, eller den delen her, skal brukes til å sette det du finner inn i en sammenheng. Teoridelen, det er det du bruker for å belyse datamaterialet. Og det er altså de perspektiver du bruker for å forstå empirien. Da må man ut og lese ganske mye, både av bøker, som er faglitteratur, forskningslitteratur og så videre. Og så skal en gjøre et utvalg av det. Og det utvalget av det en er orientert i, det er det som utgjør teoridelen. Og du skal dermed forklare hvordan du ser på fenomenet som blir studert. Og dette her, det er en forklaring til deg, og når du skriver denne her, så blir en klar over hvordan en skal gjøre det, og det er en beskrivelse for leseren for å forstå hva som kommer lenger bak. Fordi at det akademiske tekster blir lest kritisk, og da må en forstå hva som er tenkt. Hoveddelen, det er jo da utgreiing og drøftinger av det empirien skal analyseres ved hjelp av. Dette er da noen perspektiv, og her er det viktig å ikke ha for mange. Kanskje bare to, og når en velger ut disse, så må en passe på at det kan føre til ulikskaper som kan diskuteres. Uten disse ulikskapene så blir det veldig vanskelig å få opp en god diskusjon. Den kan for eksempel handle om
en psykologisk dimensjon og en sosiologisk dimensjon. En kan se på marginalisering og sosialisering. Marginalisering er hvordan du blir skuet vekk, sosialisering hvordan du blir tatt inn. Individperspektivet og samfunnsperspektivet. En kan se på hvordan ledingsteorier er, og hvordan leding blir gjennomført, og hvordan ting blir utført i praksis. Men gjennom noen praksisteorier. En kan se på teorier om det å være profesjonell, og det å være bruker. Når vi da kommer til relevant forskning, så er dette forskning som er relevant for studien din. Og det er andre studier som på en eller annen måte er relevante for det du studerer. Det trenger ikke å være spot on, men det må ha en relevans. Og denne delen skal vise og sikre at du bygger på kunnskap som er der ute fra før. At du ikke begynner på null, og at du ignorerer annen kunnskap. Og så, når en kommer i diskusjonsdelen, skal denne delen brukes til å se dine funn i lys av det andre er gjort. Hvis du studerer det å jobbe i barnevernet som nytilsett, så trenger ikke dette å være studier som handler bare om det å være nytilsett i barnevernet. Det kan også være om hvordan du er nytilsett i byggenæringen. Det kan også være relevant hvis du er i forhold til å kunne holde dine funn opp mot andre ting. Og det betyr at mye kan være relevant, og ikke bare forskning som er problemstilling, som er veldig viktig. Det gjelder å lese ting og tenke ut ting, gjerne på bakgrunn av teorikapitlet, som vil kunne informere det du holder på med. Og så er det viktig på alle disse tre delene at det er oppsummeringer. Og at en viser hvordan de ulike delene vil påvirke datainnsamlingen og eller analysen. Slik at det viser at du ikke bare har skrevet dette, og det kan være hva som helst slags oppgave, men du har faktisk koblet dette til det du har planlagt å gjøre. Og så det siste, fordi at du skriver oppgave. Husk å vise at du er snøring på det du holder på.